Salve e benvenuti. Oggi desidero farvi vedere come si può preparare una buona crema di avocado. Devilsi velkommen, og i dag vil jeg gjerne vise dere hvordan man lager en god avokadokrem. Når jeg lager mat, er jeg nødt til å føle meg vel, og det hjelper alltid med litt sånn juicy-pussy plump lipgloss, og selvfølgelig behagelig sko. Allora, for å lage en god avokadokrem trenger du avokado, nemlig sitron, hvitløk, purreløk, persille, chili, naturell yoghurt, cottage cheese, salt, pepper, olivenolje. Bland alle ingrediensene sammen i en bolle. Da begynner vi med avokado. I en bolle. Sitron. Hvitløk. Purreløk. Chili. Naturell yoghurt. Cottage cheese. Litt maldonsalt. Pepper og olivenolje. Litt persille. Ikke så finhakket, fordi det som skjer er at det er sånn, du får det, altså plutselig denne midt i lipgloss i tenner, og det er ikke så sjarmerende. Og legge alt i bollen. Bland alle ingrediensene i en bolle, og rør godt sammen. Ok, så spiller jeg roller hvor du legger. Pynt med en sitronskive. Og en liten blomst av persille. Dette kan spises med fisk, skalldyr, med ferske grønnsaker som gulrøtter, stangselleri, agurk, fennikel, eller bare alene. Buonissimo. Ikke gå glipp av neste oppskrift. Vi har linsegryte på meny. Arrivederci.